var hardt å bo der du bor. Nøden er ikke naken her i nord. Så TV-bildet kommer langveis fra. Med bønn om jeg, med bønn om jeg, med bønn om jeg til Afrika. Og i land etter land kan du se, gjennom toner og ord kan du bli med. Suck!